Der, ikke starten. Vi i gang igjen fra Joda leser bra. Så god din trollgalopperer, tre milene kom hit, trøbler. Gått i gang en fem rakket troll. Langt der ute, åtte stingers vi har inn fra Joda i føringen. Har nærmest seg Tomaks Rødor, som utenfor seg fem rakket troll. Vi har spåret åtte stingers utenfor seks lykke Berit, fire løset elden. En fra Joda gjennom første svingen med Tomaks Rødor i ryggen bak den fem rakket troll. Så har vi åtte stingers bak den seks lykke Berit. Vi er innvendig på nummer 4, Løset Elden. Par lengder til 3 Mille Komet, som har noen lengder til Sjodin Tra. En fra Joda. 4 seier så langt i år er føringen. Har bak seg Tomax Reodor utenfor den 8 Stingers. Han utvendig 6, Lykke Berit. Første 5 går etter 29. 201 til mål i V65-3. Enda mer dempet nå med nummer 1 fra Joda der fremme. Tomax Reodor i ryggen, utenfor den 8 Stingers, han utvendig 6, Lykke Berit, innenfor den 5, Rakke Troll, fjerde innvendig 4, Løset Elden, tredje utvendig 3, Mille Komet. Fortsatt noen lengder til 7, Odin Troll. En fra Joda, 8 Stingers der fremme. Tomax Reodor i lederingen, han utvendig 6, Lykke Berit. Så har vi 3, Mille Komet, 10, tredje innvendig, nummer 5, Rakke Troll, der et 4, Løset Elden, 7, Odin Troll. Veldig bedagelig 500 meter nå med nummer 1 fra Joda og 8 Stingers som de to første. 1000 de går etter 30,5, kjørt 31,500 meter. 1500 meter igjen til mål røyde i fjelløp som er ved 65-31. Fra Joda som er i føringen, tredje valget. 8 Stingers favoriten vinner seg utvendig bak disse to. Max Reodor, nest siste valg utenfor den 6, Lykke Berit fjerde valget. Så har vi 3 Mille Komet, nest favoritten i tredje utvendig. 5 Rocket Troll, femte valget. I tredje innvendig så har vi 4 Løset til den siste valget. Så har vi 7 Odin Troll, sjette valget. En fra Joda. 8 Stingers kommer opp utvendig. Fortsatt bak disse nummer 2, Max Reodoran, utvendig 6. Lykke Berit, så har vi 3 Mille Komet. Tredje innvendig, fortsatt 5 Rocket Troll. Fortsatt så er farten veldig bedagelig. Ligger vel an til full fart siste runden med nummer 1 fra Joda i føringen. 8 Stingers utvendig, bak disse to Max Reodor utenfor den 6, Lykke Berit. 28 nå en 500 meter. 900 meter igjen til mål med nummer 1 fra Joda. 8 Stingers bak disse, så har vi to Max Reodor utenfor den 6, Lykke Berit. Så har vi 5 Rocket Roll, 3 Mjellene Komet. Så har vi 4 Løset til Nasjod Intra. Ut mot den siste langsiden satt vekk igjen fra Joda som er i føringen. Fra Joda som heter Sjøte Stingers. Bak disse to Max Reodor uten den 6, Lykke Berit. Fra Køen kommer 3 Mjellene Komet. Etter 7 Odin Troll innvendig 5 Rocket Troll, så har vi 4 Løset Elden. Barten mere skudd opp nå med 1 fra Joda. 8 Stingers, 3 Mjellene Komet forsøker å hente litt. Han utvendig 6, Lykke Berit innvendig 2 Max Reodor. 500 meter igjen til mål med 1 fra Joda. 8 Stingers som de to første. 500 meter nå etter 27. Det går fortere og fortere. Med nummer 1 fra Joda i føringen. 8 Stingers er utvendig. 3 Mjellene Komet forsøker via sporene. 6 Lykke Berit. Jan utvendig. Lederingen Tomax Reodor. Deretter 5 Rocket Roll. Så har vi 7 Odin Troll og 4 Løset Elden. 1 fra Joda fortsatt først. 8 Stingers utvendig. 3 Mjellene Komet via sporene. Fast 6 Lykke Berit. Tomax Reodor. Ut i oppløp med nummer 1 fra Joda først. 8 Stingers utvendig. 1 fra Joda fortsatt. 8 Stingers opp utvendig. 3 Mjellene Komet forsøker. 1 fra Joda, 8 Stingers kjemper der fremme. 1 fra Joda fortsatt fremst. 8 Stingers forsøker å få et grep der. 1 fra Joda, 8 Stingers som kjemper der fremme. Enten 1 fra Joda eller 8 Stingers. Der etter 6 Lykke Berit er nummer 1 fra Joda fortsatt i føringen. Det blir fra start til mål. 1 fra Joda, Øystein Bjørnstad, 50 år foran 8 Stingers 6 Lykke Berit.